For aller første gang står de samiske toppartistene Mari Boine og Kai Zombi sammen på scenen. Det skjedde under premiera på adventsturnéen Lyd i mørketid i går. Og med det gikk en drøm i oppfyllelse. Lyd, sjekk. Om noen timer er det premiere i Hammerfest. To av de mest kjente artistene fra Sápmi har valgt å samarbeide med Scene Finnmark om Lyd i mørketid. Gjennom flere tiår har de to musikerne levert plater og konserter, alltid hver for seg. Vi er jo fra samme bygd, men det er jo litt rart at vi aldri har jobbet sammen. Og jeg synes jo Kai har en fantastisk stemme. Så det her er første gang jeg har sett veldig frem til å jobbe med Mari. Jeg gleder meg i masse år til det her, og visste at det skulle skje en dag. Så det har vært min drøm at vi gjør denne Lyd i mørketid-typen sammen. Det har vært min drøm i masse år. Så vi fikk det til. Ja, endelig sa jeg ja. Ja. Med Lyd i mørketid har Scene Finnmark lyst opp konsertscena i nord siden oppstarten i 2005. Årets turné startet i Hammerfest i går, og før julefreden senker seg vil Lakselv, Utsjokk, Vadsø og Kirkenes ha fått besøk av det 7 personer store orkestret. Det har vært en reise på 9 år med ganske mange fine artister. I år har jeg tatt helt av. Det har vært utrolig bra respons fra publikum. Så tydeligvis at Lyd i mørketid har festet seg hos mange, og selvfølgelig at Mari kommer med, det hjelper på.